Hvordan vet du at det sånn? Jo, vi vet det for det. Vi får innmeldt behovene fra de som står midt I en situasjon. Der hvor det en katastrofe, eller der hvor det en situasjon som har rammet et land, der ønsker man bibler. Det jo litt rart, jeg skulle tro at det var litt mer prekære behov, mat, vann og så videre. Det jo der det også. Så avgjort det der. Men jeg tror noen ganger at det litt sånn vestlig tenkning når man sier at dette så mye viktigere. Når folk oppfatter at Guds ord det aller viktigste I livet sitt, og når de har mistet det, og når de har mistet sin hjem, da trenger de begge deler. De trenger ordet til trøst og til kraft, og så trenger de bibler, så trenger de mat og medisiner og alt hva ellers det av praktisk hjelp I tillegg. Jeg hørte mennesker fortelle da de satt I ruinene på Haiti. Husene var falt sammen. Man søkte etter overlevende. Og så sitter man I gatene og andre steder og synger lovsanger. Og Bibelselskapet får innmeldt at hva det de egentlig ønsker seg? Jo, de ønsker bibler. De spør om Bibelselskapet kan skaffe de bibler. Vi fikk til Norske Bibelselskapet, vi fikk forespørsmål om vi kunne hjelpe med bibler I den situasjonen som var på Haiti. Men fordi at det var en stor innsamlingsaksjon ellers, så valgte vi å ikke fokusere på det den gangen. Da orkanen rammet Filippinene, så fikk vi umiddelbart forespørsel fra Filippinene om vi kunne bidra med bibler. Vi valgte heller ikke å fokusere på det I norsk offentlighet, fordi at det var et så stor fokus på det materielle behovet. Nå nylig kom henvendelsen fra Bibelselskapet I Liberia om at Ebola-katastrofen var en sånn karakter, at mennesker trengte å ønske seg bibler. Og de som arbeidet med de mennesker som var rammet, trengte bibler I deres arbeid, og vi valgte å si ja. Jeg har ikke dårlig samvittighet for at vi sa ja, jeg har dårlig samvittighet for de gangene vi har sagt nei. Og dette, men det litt rart at akkurat det skal komme så veldig sterkt fram. Det litt som du sa, det var noe vestlig, og kanskje her I Norge tenker vi at, kan det hjelpe da? For den som kristen, så vet vi at det I selve Bibelen vi finner frelse. Vi vet at det Bibelen som gir kraft og som gir trøst. Mennesker som har mistet noen som står nær seg. Hva det de trenger? De trenger trøst, og de trenger å få kraft til å leve gjennom den sorgen som de opplever. Mennesker som I en vanskelig situasjon trenger å få kraft til å leve livet videre. Og det jo I Bibelen vi finner den kraften til å gå videre. Derfor så synes jeg det ganske naturlig. Og for kristne I store deler av verden så det helt naturlig å vende seg til Bibelen. Vi møter dette egentlig overalt. For en del år siden, for drøye 10 år siden, så oppdaget vi at da AIDS-epidemien virkelig herjet Afrika som verst, ja, den kanskje ikke så mye bedre nå, men kanskje begynner man etter hvert å få I hvert fall noe kontroll over situasjonen, så oppdaget vi at det fantes jo ikke materiell som fra en kristen synsvinkel tok opp denne problemstillingen. Og vi valgte den gangen å gå inn I en dialog med Bibelselskapen og spørre om det var aktuelt for oss å kunne gjøre noe I den situasjonen. Og over hele Afrika kom det et rungende ja. Situasjonen slik at vi må møte den utfordringen med Guds ord. Og det valgte vi å gjøre den gangen. Og fra det så bygde det seg opp et helt program som vi kaller for den barmhjertige samaritan. Nettopp med utgangspunktet det at vi ønsker å hjelpe mennesker ut av stigma, ut av den isolasjon som veldig mange opplever. Først og fremst så ønsker vi å hindre at flere blir smittet med den fryktelige sykdommen. Men det bare et eksempel på hvordan vi som bibelselskaper kan gå inn I en situasjon som kanskje ligger noe utenfor det man strengt tatt forbinder med bibelselskapet. Men det viktigste vi gjør alltid å gå med Guds ord til mennesket. Vårt oppdrag som bibelselskap å gjøre kirkene I stand til å kunne betjene mennesker. Og det jo kirkene som redskapet. Vi der, men vi ikke mange. Uansett hvor vi I verden, så vi få I forhold til de mange som der ute. Vårt oppdrag å gi kirkene det hjelpemidlet de trenger. Og kirkene spør etter bibler.
En ting sykdom, det alvorlig nok det. Det ikke vanskelig å forstå. Men krig, eksplosjoner, umiddelbar fare, altså rå henrettelser, Syria. Det egentlig, det gjør meg egentlig vondt å snakke om Syria. Det jeg har min gode venn George Andrea, vi har vært sammen mange ganger. Og jeg var og besøkte han I Aleppo like før krigen brøt ut. Hvis ikke krigen hadde begynt, men den hadde ikke rammet Aleppo forløp, I hvert fall bare utkantene, så vi kunne fremdeles fly inn til Aleppo. Det var tømt for turister, det var for lengst stengt. Men vi satt sammen og drøftet bibelarbeidet den gangen, og hva vi kunne gjøre for å styrke bibelarbeidet. Og måneder senere så opplever vi hvordan krigen virkelig velte inn, og denne byen, nydelig byen Aleppo, hvor Abraham I sin tid reiste forbi og vannet søvnene sine på vei mot det hellige land, så ser vi at denne byen nesten skutt I ruiner. En forferdelig tragedie. Midt I denne tragedien så har vi noen få trofaste medarbeidere som nærmest risikerer livet for å gi det viktigste de kan gi til mennesker, nemlig bibler. De to bibelbutikkene vi har, den ene I Damaskus og den andre I Aleppo, har vært stengt 2 til 3 dager gjennom de årene krigen pågått. Alle de andre dagene, altså på de dagene normalt åpen, den åpent. De har andret åpningstidene litt, slik at de slutter litt tidligere om ettermiddagen. De tar ikke lenger en lunsjpause slik som man pleier, men de arbeider ett. Fordi at hvis man drar for sent, så butikkene stengt, så risikerer man å møte snikskyttere. Og I en sånn situasjon, så har vi funnet behov for å kunne gi Syria en ekstra hjelp. Men det som jeg hadde lyst til å si var at det har aldri vært distribuert flere bibler I Syria enn det har vært gjort etter at krigen begynte. Et annet aktuelt område akkurat nå, det Ukraina. Da russerne gikk inn på Krim I tidlig vår, så skapte det en dyp, dyp krise I det ukrainske samfunnet. Under påskefeiringen, den ortodoxe påsken, som vel var I mars eller april, jeg husker ikke helt, så fyltes kirkene av mennesker. Det har aldri vært så mange mennesker til gudstjenester I ukrainske kirker som det var denne påsken. Både da og siden har det vært en enorm etterspørsel etter bibler. Ja. Og igjen det Bibelen I krisetider som vi ser har betydning. Og det har vært en meget spesiell opplevelse, fordi at jeg har vært I Ukraina på litt ulike tidspunkter dette året, og se hvordan mennesker satt på denne Maidanplassen, hvor de store protestene mot presidenten var, og leste Bibler og leste Nytestamenter. Bibellagrene våre, vi ble tømt, I løpet av uker ble vi tømt for nytestamenter. Og jeg måtte trykke opp nytestamenter flere ganger nå for utdeling som kirkene bruker. Vi har laget en egen spesiell bibelutgave som vi har distribuert til soldater. Jeg ble invitert inn I en militærleir, og obersten ba meg om å tale til soldatene. Og jeg snakket til soldatene og fortalte dem hvilken kraft de kunne finne I Guds ord. Og jeg så at I hvert fall minst halvparten, og kanskje noe flere, var fremme og forsynte seg med en bibel. For veldig mange av de, kanskje nesten alle, var det første gang de har holdt en bibel I sine hender. I et land hvor bibelen var forbudt for drøyt 20 år siden, det nå etterspørsel etter bibler. I de militærleirene hvor man propaganderte for ateismen for 25 år siden, får vi I dag lov til å dele ut bibler. Det da et lite under som skjedd. Dessverre så ser vi dette på bakgrunn av den forferdelige konflikten som eksisterer. Og for meg var det både litt tøft og tankevekkende at 2-3 timer etter at jeg talte soldatene var med å dele ut bibler, så ble de sendt inn I de harde kampene som begynte I slaviansk område. Og jeg vet ikke hvor mange av de som lever, jeg vet at mange falt. Kanskje var det noen som fikk et møte med Guds ord for første gang. Kanskje betyr det noe, jeg vet ikke, men det eneste jeg vet, at Guds ord aldri vender tomt tilbake igjen.
mennesket ønsker seg Guds ord i slike situasjoner, og etterspørselen i Ukraina har vært helt enormt dette året. På tross av vanskelighetene, eller nettopp på grunn av vanskelighetene, så søker mennesker inn til ordet, og da ønsker de seg Bibler.